Og vinneren er... Lindstrøm! Dette andre gang Hans Petter Lindstrøm, som han heter, vinner en Spellemannpris. Han kommer opprinnelig fra Stavanger, og som musiker og produsent har han bidratt på over 30 internasjonale plater, i tillegg til å gi ut en 20-tals EP-er og 3 album i eget navn. Lindstrøm spiller i Berlin i dag og kunne ikke være her. Han ba meg ta imot prisen, hilser og sier tusen takk.